Hei og velkommen til litt tips og vurderinger før denne V65-runden på Leangen Travbane. Første avdeling starter som vanlig klokken 18.55, og jeg skal prøve på en alenestrek, en banker, som i øyeblikket et andre valg i V65-3, og det nummer 1, Kiss Me, som jeg synes står veldig fint til på en sprint. Har første spor satt i tet her på det siste løpet hesten gikk på Leangen. Da ble hun slått siste biten av dansere Halbakk inn mot mål. Gikk 17-2, 2100 meter voltestart. Gikk et nytt fint løp sist gang i Østersund. Nå tror jeg Flommabow hoppa leder hele veien sammen med Dag Sveinung Dalen i V65-3 og står alene på nummer 1 Kiss Me. I fjerde avdeling, 12 Skeiejerva, hun har storformen inne og en klar utgang i løpet. Hun har springspor på 20-meteren, og formen som nevnt strålende, så meget bra ut, også som et tett objekt i sin siste start, hvor hun vant til slutt meget enkelt. Helt til å stole på travmessig hun ikke, men en klar utgangshest i løpet, ja det hun. For å prøve å få litt verdi i spillet, så skal jeg prøve å gå imot en stor, stor favoritt i femte avdeling. Veldig mange spanker for dagen, Acres Fantasy. Vi kan se på det siste løpet, hvor hesten var meget bra, og man kan jo lure på hvorfor gardere denne, men hun har vært litt knøren før start i løpene. Atle Solhus utrolig dyktig med henne. Eieren har trent godt, så lett å få vekk hun ikke, men i øyeblikket gedigen favoritt. Møter noen ok hester i dette løpet, og skulle hun rote seg vekk til å begynne med, så kan Acres Fantasy være en sårbar gedigen favoritt i den femte avdelingen. Det et viåpent løp bak den store favoritten. Tre Oro Boy, nå med Jomar Blekka. Kanskje spennende på en litt eldre hest. Fire Danny Delight jevngod med førstnevnte. Åtte Arir Mølgaard har toppform. 11 Like a Walk in the Park kan få et løp og rulle i litt høyt tempo. Det mange bak den store favoritten, og jeg håper det smeller i dette løpet. Og står alene på en Kiss Me og 12 Skeiejerva kan også være en banker for de litt mindre bongene. Håper dette var tanker og vurderinger som gjør at du har litt nærmere utbetalingsluka. Lykke til med spillet denne mandagen.